Boxing! Hei! Skraper opp og boxing! Fra Stian! Ja, jeg håper han også på. Hallo, nå har dere hoppet om meg. Da vil ikke. Først deg, så mamma, og så meg. Kylie Minicue Showtime. Ja vel. Ja, da sier vi takk for i kveld, og så stopp med filmen. Toppprosjekt den måten her. Du må si god jul, da. God jul. Da ønsker vi alle her i... Ta en nyhetssending nå. Nei, nå har vi kommet til uttrykksnyheter uten rips. Nei, jeg vet ikke. Slik er det med å ta bilder der. Hva skjer? Ja, vi må ha I verden. Hva skjer i verden? Ja, nå har vi jo at... Nei, jeg vet ikke, hva er peiling? Hva skjer i verden? I verden? Ja, det skal jeg fortelle deg. Nei, det er bare krig og elendighet. Nej, nu skal jeg fortælle dig det. Nu har jeg spist kardemommekartofler på... Og det må jeg sige, det smagte meget. Det var vældig godt. Jeg er lige meget som 3,5 fjers. Nej. Du er meget god på det der dansk. Ja, meget god. Han er meget god på prædikant. Skal du ved, når vi danskere bliver født, så må vi tage skaden ud af ledet. Og så må vi tage bowlingkuglen ned i halsen. Og det... Hvad er du så? Skal du bolle nogen? Nej, tage bowlingkuglen ned i halsen, så. Det må tage skæven ud af ledet. Det var jo det. Ja. Det er jo flot, det er. Så ser vi her. Ja, slutt det. Hej. Man klarer at holde en kæft. Der får også nogle til Mikkel, som kan man sige. Er det krig i Vietnam? Ikke som hadde gått i bossepla mi, jo. Nå går jeg og setter meg. Er det krig i Vietnam? Har du tenkt å bli president i USA? Jesus Kristus. I USA? Pris Herren. Ja, Det var ikke helt så mange som holdt på med kamera.